President, Høyre er helt enig i at det er fornuftig å se på dagens ordning med obligatorisk helseattest for bilførere over 75 år. Nyere forskning tyder på at obligatorisk helseattest for eldre bilførere ikke nødvendigvis er et spesielt effektivt eller godt system for trafikksikkerheten. Derfor er vi glade for at initiativet som samferdselsministeren allerede har tatt for å få en felles vurdering fra vei- og helsemyndighetene på reglene om helseattest for eldre bilførere. Som statsråden opplyste i sitt svarbrev til komiteen, så er han opptatt av å finne ut hvordan regelverket kan gjøres enklere, både for de som har førerkort og for myndighetene, samtidig som trafikksikkerheten blir ivaretatt. Sammen med helseministeren har han bedt Vegdirektoratet og Helsedirektoratet om sammen å utrede ordninger som kan erstatte dagens aldersbaserte ordning. Høyre mener det er viktig å lytte til faglige innspill og anbefalinger i denne sammenheng, og vi ser frem til at samferdselsministeren kommer tilbake til Stortinget på egnet måte, president, når de faglige vurderingene foreligger. President, Høyre stiller seg altså ikke bak forslagene til Arbeiderpartiet, Senterpartiet og Sosialistisk Venstreparti, siden regjeringen allerede er godt i gang med å utrede disse problemstillingene. Det betyr ikke at vi er imot å gjøre endringer, tvert imot, men etter vår oppfatning er det klokt å avvente faglige vurderinger før vi konkluderer i denne saken.